Velkommen til det her programmet som vi skal snakke om visjonen til familiekirken og Restoration. Vi har søndager hvor vi snakker om visjon. Vi kaller det visjonssøndag, men nå skal jeg dele det her fra sofakroken til deg og fortelle litt om familiekirken og Restoration sin visjon og det vi holdt jeg på å si Gud har kalt oss til. Det er viktig med visjon. Det er viktig å vite hva du er kalt til. Det er viktig å vite hva menigheten din er kalt til. Og jeg er pastor. Jeg er en gründer av familiekirken og Restoration. Og det er viktig for oss i dette arbeidet å vite hva som Gud har kalt oss til. Og i det første punktet som vår visjon har, så ligger det å disiple så mange mennesker som overhodet mulig. Det er familiekirken og Restoration sine visjoner. Og hvorfor det? Hvorfor er det viktig å disiple mennesker? Jo, fordi Jesus sier det i misjonsbefalingen. Jeg skal ta og lese det fra Matteus 28. Der står det: «Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem til Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn, og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere.» Så det Jesus sier i misjonsbefalingen, som jo er den, holdt jeg på å si, vektigste og viktigste del av noe av det Jesus sa, så ligger det at dere skal gjøre mennesker til disipler, og ikke bare individer, men folkeslag skal dere gjøre. Altså etnos, folkeslag skal dere gjøre til disipler. Og derfor så har vi i familiekirken en multietnisk visjon. Vi ønsker ikke bare å være etnisk norske, men vi ønsker å være alle mulige nasjonaliteter, og har opp gjennom årene også vært fra mange forskjellige land og etnisitet. Og det er en del av våres visjon, og også noe vi ser i vårt misjonsarbeide, i Restoration, i våre bibelskoler i Asia, så ser vi selvfølgelig mange forskjellige folkegrupper. I India bare så er det jo en hel, holdt jeg på å si, regnbue av forskjellige folkeslag og etniske grupper. Og det samme ser vi i Pakistan og Bangladesh og de andre landene vi jobber i. Så det er en del av vår visjon å være multietnisk, å være på tvers av forskjellige folkeslag og samle inn så mange som mulig og forkynne evangeliet til så mange som mulig, eller disiple så mange som mulig. Det første vi ser, det er at han sier til disiplene de skal døpe dem i Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn. Så det å døpe er en del av det å disiple. Men så sier han: i det dere lærer dem å holde alt det jeg har befalt dem. Så Jesus beordrer sine disipler til å undervise. Det å undervise Guds ord er en viktig og grunnleggende del av ikke bare misjonsbefalingen, men oppdraget som vi har som kristne også i dag. Og det har vi tatt som en del av vårt hjerte, en del av vår visjon, og Gud har lagt det på våre hjerter å være disippelgjørende. Og derfor så har vi for eksempel i år elever, cirka nesten 1000 elever i hele Asia, Bangladesh, Pakistan og India, i forskjellige stater, og vi underviser alle disse i Guds ord på en sånn måte at de får del av den kristne arven, den kristne kunnskapen, det grunnleggende fundamentet for å leve det kristne livet, og for å leve et seierrikt liv, og for å komme ut og praktisere
gi tjeneste det Gud har kalt dem til hver enkelt. Så det er en del av måten vi disipler på. Så har vi TV og video, hvor vi, sånn som her, underviser på YouTube eller andre plattformer evangeliet ut, og vi underviser tusenvis av mennesker i Pakistan, i India, i Norge og andre steder Guds ord på en sånn måte at de kan lære om den kristne troen og vokse i sin kunnskap og vokse i sin relasjon til Gud. Så har vi gjennom to TV-programmer Trosreisen, og Når sant skal sies, så har vi et undervisningsopplegg som trener og utvikler troende i forskjellige land. Og så har vi våre konferanser, hvor vi for eksempel i år har allerede hatt 5 konferanser med hele møteserier hvor vi underviser Guds ord. Sånn at undervisning er en viktig del, kanskje den viktigste, av det som har med disippelgjøring å gjøre. Og det gjør vi både gjennom de menneskene som er til stede på konferanser, og gjennom TV, og gjennom YouTube og video. Så på denne måten så ønsker vi å disippelgjøre så mange som mulig gjennom familiekirken og Restorations arbeide. Og selvfølgelig våre søndagsmøter, hvor vi også underviser Guds ord. Men det å disippelgjøre er ikke den eneste delen av vår visjon. Hvis det var den eneste delen av vår visjon, å disippelgjøre mennesker, så var det nesten en fallitterklæring. Vi ønsker også å forkynne evangeliet til så mange som mulig. Det er en av familiekirken og Restorations visjoner. For 2 år siden hadde vi en årlig soul count som på 175,000, og det var i 21. Det vil si, da var det fortsatt ganske mye nedlokkninger i både Norge og i de landene vi jobber i Asia. Men allikevel så var det 175,000 mennesker som kom til tro og tok imot Jesus og gjorde Jesus til sin personlige frelser og herre. I stor grad så var det mange av dem som var i Pakistan, hvor våre gode venner John og Rachel arbeider med kampanjer og med kristen TV og ser et stort antall mennesker komme til tro. Men også i India og Bangladesh. Nå har vi begynt å se at også på alterkall her i Norge, på våre møter, så ser vi at folk kommer frem, og vi tar imot Jesus, så vi ser et økende også antall i Norge som begynner å komme til tro gjennom våre møter. Vi har også begynt et arbeid i Spania som handler om å nå spanjolene med evangeliet. Der er det millioner av spanjoler som venter på å få høre evangeliet. Og vi gleder oss til å komme i gang. Vi er i ferd med å oversette vårt materiale, bibelskolematerialet, til spansk. Og i det nye året 2024 regner vi med å komme i gang med våre første bibelskoler. Og vi har allerede besøkt 2 menigheter i Spania, og vi ønsker å utvide og arbeide i Spania med forkynnelsen av evangeliet gjennom forskjellige virkemidler. Bibelskoler er én ting, men vi ønsker også gjennom menigheter og menighetsbygging å forkynne evangeliet og nå ut til de ufrelste, de som ennå ikke har hørt. Så dette skjer nå, begynnende da i vårt eget kontinent, Europa. Så fortsetter vi å holde konferanser i Norge,
Og vi fortsetter å sende TV med den hensikten om, å no, om at noen kan bli frelst. Det er vårt hjerte, det er vår drøm, det er vår visjon å nå noen nye mennesker med evangeliet som aldri har hørt eller som ikke kjenner Jesus Kristus. Og det fortsetter vi med både gjennom vårt lokale menighetsarbeide i, her i Follo i Oslo, og gjennom våres arbeide i Restoration i andre land. Så kommer vi til det tredje og avsluttende punktet i vår visjon, og det er fellesskap er viktig å forvandle mennesker. Fellesskap er viktig å forvandle mennesker. For det første, vi skal disippelgjøre så mange mennesker og så mange folkegrupper som mulig. Vi skal forkynne evangeliet til så mange mennesker som mulig utover verden, og vi skal dele fellesskap som er viktig og forvandler mennesker. Gjennom life-grupper og søndagsmøter så er fellesskapstanken det sentrale. Gjennom å vise at vi elsker hverandre skal mennesker se at vi er Jesu disipler, ser vi i Johannes 13, vers 34 og 35. Så Jesus selv sier det, at hvis dere skal vise verden at dere elsker hverandre og er disipler, så må dere elske hverandre. Og den siden av det kristne livet trenger vi å vise verden. Vi trenger å vise verden som er mer og mer kynisk, mer og mer kald og selvisk i det samfunnet vi lever, så trenger vi å vise hvem Jesus er gjennom nettopp fellesskap og fellesskapet med hverandre og kjærligheten til hverandre. Dette er en viktig del av menighetsbyggingen. Dette er en viktig del av det som vi gjør i familiekirken, og vi også ser igjennom Restoration. Og det samme ser vi da i Jakob, kapittel 2 og vers 14, så ser vi at troen er død uten gjerninger, og troen virker sammen med gjerningene. Så disse sannhetene ser vi så sterkt i Guds ord i Det nye testamentet, at kjærlighet ikke skal være en teori. Det kristne livet er ikke først og fremst en teori. Det er ikke din personlige bare relasjon til Gud som det handler om. At du liksom har ditt liv og din sak i orden, men fellesskapet med andre troende er kjempeviktig, og det er ikke minst viktig i våres sosiale mediekultur i dag, hvor vi har de YouTube-kristne som sitter hjemme og ser på TV og tenker, jeg har jo et bra kristenliv, men Gud har noe mer for deg. Han har fellesskap, han har andre troende som trenger deg, og du trenger dem. Og likeledes i Johannes, 1. Johannes 3, vers 18, så står det, la oss ikke elske med ord eller med tunge, men i gjerning og sannhet. Altså, kjærlighet er en gjerning, det er en praksis, det er en virkelighet som vi viser gjennom handling, og derfor så har vi fellesskap, vi har life-grupper forskjellige steder i Oslo-området, og vi har menighetsfellesskap om søndagene, hvor vi underviser Guds ord, og hvor vi nyter fellesskapet med hverandre, og hvor vi har en kjærlighetsrelasjon til brødre og søstre og til hverandre. Så, for å oppsummere til sist, vår visjon i familiekirken og Restoration, det er å proklamere de gode nyheter for flest mulig. Det er å etablere de frelste ved å disippelgjøre dem. Og til sist, å skape levende fellesskap mellom troende. Skape levende fellesskap mellom troende. For å gjøre det, så må vi ha menighet, og vi må oppskatte menighetsfellesskapet og menighetens visjon. Så med dette så vil jeg bare invitere deg og ønske deg hjertelig velkommen
til familiekirkens arrangementer, konferanser. Vi ligger på internett på familiekirken.com eller som familiekirken i Follo på Facebook, og du kan få all den informasjon du trenger der. Og så kan du komme på våre fellesskap, våre livegrupper. Gud velsigne deg. Ha en fortsatt god dag, og så gleder vi oss til å se deg i framtiden. I Jesu navn. Amen.